For over tusen år siden så føttes en mann, en dikter med talent I bøtter og spann. En kjekkere mann ei knapt tenkes kan. Og hans navn var Sigvapskan. Og all kvinne elsket han. Han hadde sterk skjeggvekst og penger I banken og en helt ny hest. Og så jeg god til å lage mat, og så jeg god Hallo, lytter. Hallo, nei, Sigvart! Hva det du holder på med? Ingenting. Hva da, ingenting? Du står jo her og synger bare om deg selv. Ja. Ja, det jo ikke deg du skal synge om meg. Det jo jeg som hovedpersonen her. Ja, men... Jeg ikke noe urge, ja, men. Hvem det jeg Olav den heldige. Ikke noe Olav, det Olav den heldige. Ja, beklager. Du skal ta ære der, du skal synge om meg, du skal være på'n. Ja, men det handler jo ikke bare om deg. Nei, nei, men det jeg som hovedpersonen. Ja. Ja, så da synes jeg faktisk du skal la denne historien handle om hovedpersonen. Hvorfor det? Ergo, hvorfor meg? Det? Fordi på plakaten det bildet av meg og ikke deg. Jo, det bildet av meg også. Ja, du står helt I bakgrunnen, jeg skal legge merke til deg. Nei, nå du slem. Ja, unnskyld. Men, uansett, kan det ikke være sånn å fortelle historien. Syng om at jeg var liten og ble større og dro til England, Frankrike, Spania og så kristet Åh, til Norge. Åh, herre min, jeg har lest manuset. Ja, har du det? Ja, jeg skjønner hva du mener. Ja, gjør du det? Syng om deg vel. Ja, men da synes jeg du bare skal gjøre det. Greit. For over tusen år siden så føttes en mann som for alltid vil bli husket I Norges land. Og du skal nå få høre historien om ham. Hans navn var Olav den Heldige.